Hjertelig velkommen, kjære internett, til en ny episode og siste episode av Carl spiller Sonic 2. Velkommen igjen, og velkommen for første gang hvis dette er den første episoden du ser. Og i så fall så har du skippet rett til siste episode, din luring. Så, ja, jeg skal ikke dømme deg hvis du har gjort det. Uansett, velkommen. Og nå banker vi Dr. Robotnik her, eller vi banker en sånn liten svulst opp i taket der, mens Robotnik sto og lo, og nå ler den ikke lenger. Så nå forsvant den nedi her, og da er det på tide å følge etter. Og der sitter han, vet du, inne i skipet sitt, og rømmer som en liten feig bollefis. Og nå står Sonic der, og vi hopper på. Men Tails. Tails kommer til unnsetning med en ny sånn der rakettting på flyet. Veldig bra, Tails. Det er bra du... Han er jo mekaniker. Tails er en veldig flink mekaniker. Og nå mister vi alle ringene våre. Så nå er vanlig Sonic igjen. Men vi slenger oss på. Og nå har jeg en god nyhet og en dårlig nyhet, Sonic. Den gode nyheten er at vi er på vei opp i verdensrommet. Den dårlige nyheten er at vi er på vei opp i verdensrommet. Så nå må du holde pusten. Og så satser vi på at dette går bra. Og dette her setter, hva heter det på norsk, sets the stage. Dette hever sceneteppet, eller et eller annet sånt teit, for siste boss. I hvert fall nest siste boss. Og det er jo selveste, det er ikke Metal Sonic, for Metal Sonic er blå. Men dette her er vel Mecha Sonic, eller noe sånt det han heter. Fun fact, det finnes mange robot-soniker. Whee! Whee! Det beste er å kunne bare banke han så fort som mulig. Og ikke gjøre sånn. Shit. Jeg husker ikke mønstret hans lenger, så da går det ofte dårlig. Men vi har 14 liv til, så jeg tror det går bra. Jeg tror det går bra. Han er egentlig ikke så verst. Han er ikke den verste bossen. Så jeg bare gjør sånn. Oh, shit. Det var ganske bra, men jeg fucka nesten opp. Og der banket vi inn. Det var ikke så vanskelig. Sånn in the end. Og nå ut, Robotnik, time to meet your maker. Eggemann. Og nå ut, shit's about to go down. Og der har vi den selveste egg-tingen. Husker ikke hva den heter, det er vel bare Giant Egg Robot eller sånt. Og må jeg være veldig forsiktig. Og bare gjøre sånn. Og bare prøve å treffe den så høyt som mulig. Du kan også skade den i rumpa, holdt på å si. Men... Det er litt risky, for du kan treffe feil, og så dør du. Så jeg skal prøve å spille litt safe nå. Spille litt safe. Og så bare... Oi, den var litt skummel. Fordi noen ganger så går du gjennom, og da går det ikke bra. Så kan du også treffe den når den går, men det også er litt skummelt. Så jeg skal være safe. Jeg skal ikke prøve å tøffe meg nå. Jeg har null ringer, og det er det som er skummelt. Fordi... Da har det seg sånn at du kan ikke bli treffet en eneste gang før du dør. Og det liker vi ikke. Så safe all the way around. Og jeg trodde alltid, da jeg var liten, at de der lysende symbolene bak der, de så veldig ut som skoa til Sonic. Så jeg lurte på hvorfor hadde Dr. Robotnik så utrolig mange bilder av skoa til Sonic. Det skjønte jeg ikke. Og så liker jeg at og så liker jeg shit, den hadde jeg glemt. Sånn. Jeg liker at liksom stjernene fyker forbi i bakgrunnen, for det gir liksom et hint om at vi flyr i verdensrommet, at vi liksom flyr forover i super hastighet, og du ser liksom et hint av jordkloden under der. Det er ganske epik hvis du først skal liksom ha en siste kamp. Hvorfor ikke ha den i verdensrommet? Det er perfekt. Alt blir liksom litt mer epic hvis du har det i verdensrommet. Det har de skjønt i Sonic Team. Så det er klød. Og nå er vi jo på The Death Egg. Du får, så vidt jeg husker, ikke se The Death Egg ordentlig. Der har vi fuckings banka Dr. Robotnik. Og eksploderer og alt sammen. Og nå går alt i dass. Og Sonic flyr ut. Og hva kommer til å skje? Hva skjer nå? To be continued. Der står alle dyrene og ser på eksplosjonen. Og det er litt sånn trist musikk. Og begynner å lure hva der står Tails. Og kyllingmamma og selskjeggpappa som står og trøster hverandre.
hvordan har det gått? Og Tails han vet hva han må gjøre. Han går inn I flyet sitt og sier ha det til fuglen, som sier nei, stopp. Det over, men Tails han flyr av gårde. Han vet at han ikke kan gi opp ennå. Han vet det. Og her har det ordnet seg, vet du, fordi Sonic trenger ikke Tails, fordi han Super Sonic. Og nå ble det slowdown I musikken. Hvorfor ble det det? Dette var rart. Ja, ja. Og Sonic, vet du, han gidder ikke å lande engang. Han bare flyr ved siden av. Fordi han så badass. Og her ser vi alle fuglene som flyr. Og det så koselig, og fint, og flott. Det kunne ikke vært bedre, men det veldig lag I musikken. Det ser veldig rart. Det skjedde aldri på Mega Drive, men det skjedde på Steam. Det skjedde forrige gang jeg spilte på Steam også, så det noe rart. Og jeg vet det. Det Super Sonic I sin store glans. Og så det rulletekst, og det var det. Da kom vi oss gjennom Sonic 2 på 6 episoder. Siste episoden ble kanskje litt kort, men sånn det. Jeg visste ikke hvor mange ganger jeg kom til å dø på siste boss, og det ble bare en gang, så det var veldig greit. Det hender jeg sliter litt, I hvert fall på Metal Sonic, eller Mecha Sonic, eller hva du vil kalle den. Så, det gikk jo ganske greit dette her. Jeg husker ikke hvor mange ganger jeg døde, men det var liksom 4 ganger eller sånt. Jeg har vel kanskje klart å runde Sonic uten å dø neste gang, men det lenge siden I så fall. Det var mens jeg var I min prime. Så jeg fortsatt ikke helt I min prime, men jeg fortsatt litt stolt over at jeg faktisk klarte å få Super Sonic I første zone I Emerald Hill. Så det I hvert fall en ting som jeg kan være litt glad for. Så det. Det neste nå blir jo å fortsette på de seriene jeg allerede har startet på kanalen. Og det kommer også Sonic 3 & Knuckles etter hvert. Det tenkte jeg. Det om du kommer med en gang eller ikke, det vet jeg ikke. Helt ennå, men det får vi se på. Jeg jo alltid klar for mer Sonic, så vi får se hvor lang tid det tar. Men det kommer I hvert fall. Etter hvert på kanalen min, det gjør det garantert. Så da gjenstår det egentlig bare å si tusen, tusen takk alle sammen for at dere følger med, at dere har sett på den serien her. Uansett om dere har sett på alle episodene, eller bare noen få, eller et eller annet. Eller bare skippa helt til rulleteksten, for dere ville se akkurat rulleteksten. Så takk for at dere så på hvert fall rulleteksten. Så ja. Anyways, dette var Sonic 2. Fortell gjerne hva dere, hvis dette det første dere har sett av Sonic 2. Altså, det eneste dere har sett av Sonic 2 vært at jeg har spilt det. Så skriv gjerne en kommentar om hva dere syns om spillet, hva slags inntrykk dere fikk. Og ja, om det noe dere kunne tenkt dere å spille selv. For jeg vil jo anbefale I aller høyeste grad å kjøpe dette spillet og spille det selv. Det koster ikke all verden på Steam. Det vel, jeg tror det sånn her 2-3 euro eller sånt. Det I hvert fall ikke mye. Det ganske billig. Så hvis du syns dette ser interessant ut, eller bare Sonic-fan og har lyst til å spille noen av de gamle spillene, så kan jeg absolutt anbefale å gi dette spillet en sjanse. Det et av de beste Sonic-spillene noen gang, mener jeg. Det det neste beste, synes jeg. Noen synes det det aller beste, men jeg ikke helt der, så jeg mener jo Sonic 3 & Knuckles det beste. Men uansett så dette her virkelig en klassiker. Så varmt anbefalt fra meg. Og nå rulleteksten ferdig, høres ut som, på den lille trådoluten på slutten her. Og Sonic the Hedgehog 2, the end. I sånn fancy grafikk som ser ut som Sonic-skriften går innover. Kult. Kult. Det fremtiden. Dette fremtiden. Og da vi tilbake på starten. Og da gjenstår det bare å si tusen takk for meg. Tusen takk for at dere så på, alle sammen. Takk for meg igjen, og Sonic dukker opp, og Tails dukker opp, og vi sier ha det bra! Do, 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 subscribe!